Det er vanskelig å vite hvordan dinosaurer egentlig hørtes ut. I motsetning til skjelett så er stemmebånd myke, og de blir derfor ikke til fossiler da, som kan hinte om hva slags lyder de egentlig lagde. Men ved å studere resonansen i hodeskallene og rester av hørselsorganen til T-rex, så har forskere nå funnet ut omtrent hvordan T-rex hørtes ut. Og hva slags lyder tror dere at Tyrannosaurus rex hørte? Sånn, er det sånn det hørtes ut? Nei, ikke akkurat sånn. Nei. Er det som en babyelefant som spilte av veldig sakte? Ja! Nei, ikke det. Altså, det er jo ikke det. Jeg hadde blitt overrasket hvis det er en veldig pipete stemme. Det tror jeg ikke det er. Hvorfor tror du ikke det? Fordi den er så svær og... Du argumenterer godt, stemmer. Men det hodet er jo ikke... Eller hvor stort var hodet? Det... Tror du det var like stort som en valnøtt? Nei, det var enormt stort. Ja, men fordi at... I korsang, for eksempel. Nå liker jeg hvor du skal. Ja, så har man jo for eksempel hodeklang og brystklang og sånn. Jeg vet ikke hvor det liksom resonerer best her, om det er den kjempe hodeklangen. Da er det jo ganske lyst samtidig. Ja, du tenker at det kan være lyst, rett og slett lyden den lager? Ja. Hvis det kommer til armene, for eksempel. Prøv å gjenskape omtrent hva du... Vi sammen. Ja. Ja. Nei, men på en måte så er det liksom litt... Jeg angrer på det med en gang, men ja, jeg kommer til å gjøre det igjen. Tidligere så trodde man at T-rex brølte akkurat som et rovpattedyr, men T-rexens nærmeste slektinger er jo ikke pattedyr. Det er, ikke sant, det er øgler og det er fugler. Og siden T-rex ikke hadde noen naturlige fiender, så hadde den jo ikke noe, egentlig noe behov for å brøle. Derimot så hadde den behov for å kommunisere med andre T-rexer. Og så mange øgler og fugler så tror man at den lagde dype rumlelyder med munnen lukket, som man kan da høre over store avstander. Og sånn her tror man at T-rex-lyden hørtes ut. Det er skummelt. Tenk hvis den du kan brett bak da. Det er ikke T-rex, det er en sånn litt fyldig ordfører som puster inn i mikrofonen. Før han skal begynne å tale på... Nei, tenk at det er altså 66 millioner år siden sist noen hørte på den lyden. Oi, er det klippet så gammelt? Nei, altså...